Og velkommen til episode 7 i år, her i Britt Arnhilds verden. Det har blitt oktober, høsten har kommet for fullt hit, her som vi bor i hvert fall. Det har blitt lange, mørke kvelder, og dermed god tid til både bøker og strikking og hekling og andre ting, som jeg setter veldig stor pris på. For et par uker siden så var Terje og en sønn våres til tanta mi og hentet en gammel rosemalt kiste som min mormor og min morfar hadde hatt. Den er nok ikke, har ikke vært i familien hele tiden, de kjøpte den vel brukt på kanskje 30-tallet, men kista er fra tidlig 1800-tall, og den er nydelig. Tante Oddrun, hun skal flytte og drive derfor og tømme en del i leiligheten sin, og vi var så heldige at vi fikk den kista av Oddrun. Jeg har ikke helt funnet en plass til den enda, men det skal vi gjøre. Oppe i kista så hadde Oddrun lagt noen bilder, blant annet det her, som viser min mormor, hennes søster og en venninne av dem. De sitter her i Hardangerbunada. Og de sitter med håndarbeid mellom fingrene. Hun ene sitter og strikker, og så tror jeg det er ei som hekler. Og så er det vel antagelig mormor da. Det der er mormor. Antagelig driver hun med nupperella. Det er litt vanskelig å se. Det bildet fikk jeg av Oddrun. Jeg fikk dessuten et bilde til av min oldemor. Mormor het Olga. Min oldemor, hun het Ane Martha. Hun sitter ikke med noe håndarbeid, men jeg er helt sikker på at hun holdt på masse med håndarbeid også. Det var mormor Olga og bestemor Ragna Josefine som lærte meg både å strikke og å hekle da jeg var jente. Mor var nok også medvirkende. Så jeg hadde tre veldig gode læremestre. Kvinner som har gått foran meg, som bærer meg på sine skuldre. En av de tingene som jeg lærte, det var å hekle, og ikke minst det å hekle bestemorruta, oldemorruta. Jeg lærte å hekle duker og sengetepper også, av sånn tynt bomullsgarn, så jeg har både ting som særlig bestemor, Ragna Josefine, har heklet, men også ting som jeg selv har heklet, duker og sengetepper. Det er veldig artig å ha, selv om vi ikke bruker det akkurat nå. Men det blir helt sikkert tatt frem igjen. Men det med bestemorruta, eller oldemorruta, det lærte jeg. Og jeg husker ikke hvor gammel jeg var når jeg lærte akkurat det, men da jeg var kanskje en sånn 12-13 år, så vet jeg at jeg var hjemme hos mormor, brukte ofte besøk hun overnatta, jeg var kanskje enda litt yngre da. Og så begynte jeg sammen med mormor å hekle et teppe av mormor sitt restegarn. Det teppet har jeg her, det er firkantet, så når du ser det sånn, så ser du en fjerdedel av det. Det hadde mormor i gyngestolen sin, veldig lenge husker jeg. Mormor var 95 da hun død, så jeg var jo godt voksen da. Dette er jo en stor bestemorrute. Det var tante Solbjørg som død for et år siden dessverre, som tok vare på det teppet sammen med et likedannet som hun hadde heklet av restegarn. Og da hun flyttet til sykehjem et års tid før hun død, så fikk jeg det teppet tilbake. Sett veldig stor pris på det. Det inspirerte meg til å starte et nyttet. Nå har jeg brettet det sammen, jeg lar det like godt være sånn, tror jeg. Av bare restegarn i rødt, oransje og fiolett. Dette er igjen en fjerdedel av teppet. Jeg samlet sammen alt jeg hadde av restegarn i sånn noenlunde samme tjukkelse. Jeg ser det fiolette blir veldig svart her. Og så hekler jeg det her. Det har jeg på stolen min oppe i atelieret, på godstolen, lenestolen. Og så kan jeg ta det over fotene hvis jeg blir litt kald på fotene. Samtidig som jeg startet det der, så begynte jeg å hekle. Beklager at jeg er litt gromsen i halsen i dag.
jeg begynte å hekle små bestemorrutter, oldemorrutter, i fortsatt oransje, rødt og fiolett. Og det har blitt, eller det var nok før, det er lenge siden jeg startet det, for det har jeg holdt på med ganske lenge. Det har blitt et stort teppe, dere har sett det på film i starten, og jeg synes det så fint. Jeg har kalt det her, jeg kjenner frem veldig mye lilla, det blir det jo når jeg bretter det sammen, og så er det mer oransje her, og så er det vel mer rødt oppover her. Jeg har kalt det Østen for sol, og så har jeg kalt det andre som dere så i sted for Vesten for måne. Grunnen til at jeg har sagt Østen for sol, det at det et litt sånn Østen-preg over det, det eksotiske gamle Østen, som dessverre veldig under, hva skal jeg si? Ja, den krigen i Midtøsten skal ikke jeg snakke noe om her, men det teppet kan jo være et sånt bønneteppe for Midtøsten også. Men det er inspirert av farger som jeg så for mange år siden i et engelsk interiørblad. Et hjem som var veldig sånn østenstil, og som hadde de her fargene rødt, oransje og fiolett. Det er så varmt og godt, og det er høst, og det er skikkelig sånne kosefarger. Så det her teppet, det ligger hjemme på stua vår, og jeg søv middag under det, de dagene jeg søv middag, nesten hver dag. Jeg har jo, dere har sett en film i starten, og jeg har jo lagt ut diverse bilder på Instagram, og jeg tror på bloggen min nå, Maskerade, håndarbeidsbloggen, eller den kreative bloggen. Og da var det flere som kommenterte at det minner jo litt om Klimt, i måten jeg har satt sammen fargene på. I sommer så måtte jeg se om jeg fant en bok om Klimt, og det gjorde jeg. Og jeg har drevet og sett på bildene inne her, og det er så mye fine fargekombinasjoner, og det er jo nesten sånn at du ser lappeteppet også, ikke bare nesten, det er vel det, i noen av bildene til Gustav Klimt. Og jeg tenker, her er det altså så mye inspirasjon til fargesammensetninger. Så jeg har nok en liten drøm om en dag å lage et Klimt-teppe. Se her for eksempel. Det er bare fantastisk. Og det å sette sammen sånne farger, det har jeg lyst til å prøve meg på. Så vi får se. Kanskje blir det et Klimt-teppe også en gang. Nå har dere sett de tre teppene som er ferdige. Jeg har noen gamle også fra studietida og sånn, hvor jeg heklet veldig mye bestemorruta, men dem har jeg ikke funnet frem her nå. Men jeg har et sjal her, i litt mørkefarger. Det var et garnnøste jeg fikk tilsendt fra Tyskland for sikkert 20 år siden. Da hadde jo begynt å komme der flerfarget garn i Tyskland før det på en måte fant veien til Norge. Og fra en venninne som jeg har i Tyskland, så fikk jeg det neste, så tenkte jeg, det har jeg lyst til å bruke, det er noe helt spesielt. Og så fant jeg frem noe svart i tillegg. Og så hekler jeg ruta. Den blir jo forskjellig, fordi at garnet forandrer seg hele tiden. Og så var ikke mer garn enn at det ble rett og slett et skjerf, sånn til å legge over skuldrene, passer veldig godt inn i vinterjakke. Så det skjerfet jeg veldig glad i. Synes det ble fint. Så har jeg veldig mange faktisk hekleprosjekt på gang. Det er jo så flott en måte å bruke opp restegarn på. Så det har jeg drevet gjort. Og jeg skal vise dere noen av dem. For det første så starter jeg på et i bare hvitt. Det tar nok lang tid før det blir ferdig, fordi at nå mangler jeg litt restegarn til det. Men det er ikke så farlig, for dette hekler på det underveis. Jeg har ganske mange ruter som ikke er sydd på det. Bruker litt grått og litt off-white beige inni også, for å få litt liv i det, så det ikke blir bare hvitt. Jeg kaller det vinterruteteppe. Nei, snøruteteppe kaller jeg det. Og det er klart, snøen den kan være både grå og brun den også. Så det her er sånn som jeg fortsetter på. Så jeg syr på litt ruta nå, eller ei rad da. Nå og da. Så vekster det sakte, men sikkert. Og jeg har jo snakket om det før, at jeg er jo et sånn prosess
menneske, så det prosessen som viktigst for meg. Det veldig artig å få ferdig ting selvfølgelig, men prosessen nok enda artigere. Ut i drivhuset så har jeg stående en del, jeg må se her for jeg har så mye, en del små nøster med blått. Og her også, helt på hekle. For der har jeg i hele sommer drevet og heklet blå ruta. Så jeg har en kurv full med ruta hvor trådene er festet. Og så har jeg en kurv med ruta hvor trådene ikke er festet. Og så begynner jeg snart å nærme det å komme til NS, sånn at jeg kan begynne å hekle sammen. Det østenfor solteppet, det har jeg sydd sammen med rød tråd, med en synlig søm, sånn at den vises. Det her blå, det har jeg tenkt å hekle sammen med en synlig søm, eller heklemaska da, i blått. Det er så artig å gjøre ting litt forskjellig. Jeg holder på med, jeg må vise dere et veldig morsomt teppe som jeg holder på med, hvor jeg syr sammen med usynlig søm. Kjenner dere Elmer Elefant? Da yngste datteren vår var lita, så var bøkene om Elmer Elefant veldig populære. Jeg tror ikke de finnes på norsk, men jeg kjøpte engelske, og så oversatte vi dem jo selvfølgelig til norsk underveis da. De var veldig populære, og de har også vært veldig populære hos barnebarna. Her Elmer i snøen. Jeg tror ikke jeg har alle nå, jeg lurer på om det noen som har havnet hjemme hos barnebarn. Og her en sånn uttrekksbok. I can too. Jeg kan også. Den så godt brukt at her ramler ting ut. Men jeg fant ut at jeg skulle samle sammen. Her det Ida som har sydd den fine posen. Takk skal du ha, Ida. Skulle samle sammen garn i de ulike fargene som Elmer har. Og det jo på en måte alle fargene. Her både hvitt og svart, og se hele regnbuen her. Og det det morsomme med Elmer som går sammen med de andre grå elefantene, og som er litt lei seg fordi han så annerledes. Og så det en gang han får noe maling eller noe sånn over seg, sånn at den blir like grå som alle de andre. Men da det jo ingen som kan se han. Da forsvinner han jo i mengden. Så kommer det heldigvis regn, og så forsvinner fargen, og så blir han seg selv igjen. Den fargerike. Jeg elsker Elmer, altså. Men jeg begynte å hekle ruta, og her har jeg i hvert fall nok til det teppet som jeg har tenkt å lage, for det skal bli et teppe til Eline, våres yngste barnebarn, som er ett år. Og jeg har tenkt at hun skal få de Elmer-bøkene som er en her, de tre, pluss teppe og Elmer-elefanten i julegave. Jeg var så heldig å fant den på nettet, så jeg har kjøpt den fra England. Jeg vet ikke om jeg har fått tak i Norge. Jeg håper hun blir glad for den. Men jeg har begynt da, å sy sammen. Kommer så langt. Her henger det en del tråder, fordi at jeg prøver å bruke samme tråden etter hvert som jeg syr sammen. Og her bruker jeg en sånn usynlig søm, hvor jeg syr på baksida, og så trekker litt i sømmen sånn at den strammer seg. Så selv om jeg har brukt den oransje eller den hudfarga tråden, så vises den ikke. Den blir usynlig. Den vises nesten ikke på baksida heller. Fordi at jeg drar det litt sammen. Det litt morsomt, synes jeg, å kunne gjøre ting her på forskjellige måter. Selv om rutene er de samme. Og her er det jo bare ensfarga ruta. Det har jeg jo gjort litt forskjellig, som dere har sett. De hvite er jo for så vidt ensfarga, men ser dem ikke allikevel. Fordi at jeg bruker ulike sjateringer av den hvite. De blå så er hver rute ensfarga. Og den er litt annerledes. Den er sånn tett. Altså jeg har ikke de vanlige hullene som er på de kanskje mest vanligste bestemorrutene. Så det blir sånn. Så fikk jeg en utfordring. Nå må jeg se om jeg finner den rette kurven. Da må jeg ta en liten pause, og så må jeg gå opp i atelieret og hente en kurv. Det er jammen ikke lett når jeg skal vise så masse på en gang. Jeg måtte opp og hente denne veska her. Martha, yngste datteren vår, hun kom til meg
her for noen uker siden og lurte på, mamma, kan du lage den her jakken til meg? En mosellejakke. Mønstret fra House of Yarn, Gjesdalgarn. Det selve bolen, eller jakken da, er hekla, og så ermene er strikka. Det ikke garn som jeg liker. Det er noe som nesten knitrer mellom fingrene. Men Martha, hun ville veldig gjerne ha denne jakken, og så tenkte jeg, ok, den utfordringen tar jeg. Men, sa jeg til Martha, hun er ikke noe strikker, men hvis du strikker ermene, så skal jeg hekle bolen. Og så ble vi enige om det. Og så kom garnet og mønstret i posten akkurat den dagen vi kjørte til Sverige, fordi jeg skulle på blant annet strikkeretrittet. Og så tok jeg det med, fordi at jeg rakk å åpne mønstret, og så jeg at heklemønstret var sånn. Noen av dere skjønner jo med en gang da, hvordan dette fungerer. Jeg har jo selv mer heklet i snart 60 år, så har jeg jo aldri heklet etter et mønster. Og når jeg strikker, så strikker jeg jo bare etter sånne skriftlige mønster hvor man bruker ord. Men her er det jo et diagram. Og hvordan i alle dager skal jeg få til det her? Nå kjenner jeg blir litt svett forresten. Jeg har noen pulsvarmere på meg. Jeg må ta av meg den. Det et par pulsvarmere som jeg strikket i fjor. Da var vi på Jersey sammen med noen venner. Så de her er flo og fjære. Når det var fjære, så var det masse sand og litt vann. Og når det var flo, så var det litt sand og masse vann. Det jo, kan jo være 12 meter forskjell på flo og fjære på Jersey. Jeg er faktisk såpass varm at jeg tar av meg jakken nå. Før jeg snakker om jakken til Martha, så kan jeg jo fortelle om den her. Jeg snakket om den i en episode for et par uker siden. Den kjøpte jeg jo på Gudrun Sjøden i Stockholm i sommer. Og skulle bruke den på strikkeretrittet og oppdaget at alarmen hang på bak. Så da kunne jeg ikke bruke den. Og så har det vært veldig mye om og men. Men det endte opp med at Torger, sønnen vår som bor i Stockholm, han dro innom Gudrun Sjøden i Gamla stan og fikk en ny jakke. Tok den med hjem til meg, fikk også et nydelig smykke, det må jeg vise frem en gang. Laget av papir faktisk, som var litt sånn plaster på såret. Så tok den med jakka hjem til meg, for han hadde vært hjemme i uke, og så fikk den med jakka med alarm tilbake. Må jeg bare tørke litt svette. Og så fikk den levert den i går. Så det har øynet seg. Nå har jeg den nydelige rosejakka fra Gudrun Sjødén. Men tilbake til denne jakka til Martha da. Og det her mønstret. Så jeg tok det med til Sverige, tok det frem på strikkeretrittet, og Inger Anna, tusen takk skal du ha for at du hjalp meg å knekke koden på hvordan man hekler det sånn som det her. Ta sjansen på å vise det frem her, fordi at det er flere ulike typer ruter i jakken, og selv om du ser akkurat det mønstret, så vil du greie å gjenskape selv jakken. Jeg hadde ikke nok konsentrasjon til å på en måte få begynt å hekle på det her på strikkeretrittet, men jeg startet så vidt, og da jeg kom hjem så heklet jeg en prøvelapp med restegarn og skjønte at jo da, det her får jeg faktisk til. Så begynte jeg å hekle og oppdaget at ruta ble alt for stor. Den skulle vel være 16 cm tvers over, og den her ble 17. Så da måtte jeg ha en mindre heklekrok. Det har jeg snakket om i en episode, vet jeg. Og jeg spurte vel også i episoden om, bør jeg strikke for eksempel halvstava i stedet for stava, eller bør jeg gå ned på heklekrok? Og fikk en veldig tydelig tilbakemelding på at jo, gå ned i heklekrok. Så jeg gikk ned fra 6 til 5. Det blir jo en dyr jakke her. Alt garnet, og så heklekrokene jeg må kjøpe. Og nå har jeg da begynt å hekle lappa. Og nesten hver lapp er forskjellig i forhold til fargesammensetninga, så derfor må jeg sette sånne lapper, papirlapper på. Så her har jeg to av den. Og da har jeg satt på en lapp hvor det står rute A skal det være to av. Så her er rute A 1 og 2. Det er 24 ruter til sammen, og jeg satt på hytta på tirsdagen, og hekla 4. Så her er rute B. Jeg må ta av her også. 1 og 2. Så her er fargesammensetningen litt annerledes.
Nå har jeg virkelig begynt å få teke på mønstret. Jeg har strevet lenge, men nå, jeg må fortsatt bruke diagrammet, men nå får jeg til det. Nå trenger ikke jeg å rekke opp noe mer. Så det skal bli spennende å få ferdig den jakken, og så må jo Martha komme i gang med å strikke ermene. Det skal jeg hjelpe med. Vi har ikke kommet så langt enda. Så det er også en slags bestemor-rute, tenker jeg, og virkelig en ny utfordring for meg. Så var det fjorsommer, da, bare få satt frem med den. Da drev jeg jo med alle de rutene, og ble nesten litt lei av å bare hekle de vanlige bestemor-rutene. Og så følger jeg jo forskjellige som hekler på Instagram, blant annet Chris Norrington. Nå husker jeg ikke hva hun heter på Instagram. Men hun har gitt ut denne boka, Crochet Collage Garden. Så jeg kjøpte den, og her også er det jo sånne diagram. Så i fjorsommer så tenkte jeg at det her får jeg jo i hvert fall ikke til. Nå har jeg faktisk, skal jeg bare finne et av diagrammene. Nå har jeg faktisk ikke kikket på den. Etter at jeg har knekt koden på det med diagram. Men her ser du så vidt et diagram da. Så jeg har bare brukt denne boka som litt sånn inspirasjon, ja. Sånn går det an å lage, og sånn går det an å lage, og så har jeg letet meg litt frem på egen hånd. Det startet egentlig med at jeg tok frem den en av Arne og Carlos sine bøker, hvor de hekler det primula-teppet. Så begynte jeg på det, for jeg tenkte det er en flott måte å bruke restegarn på, men så oppdaget jeg at bare hekle akkurat likedanne? Nei, det orket jeg. Så jeg begynte å finne blomster i hagen, og brukte dem som inspirasjon, og så har jeg heklet. Det skal settes sammen, tanken er at det om 50 år, eller noe sånt, skal settes sammen til et teppe. Så jeg har funnet frem noen kofferter, lekekofferter fra unga. Så her er de rutene som jeg har helt ferdig, festet tråder og alt. Og så har jeg noen som jeg er helt på med, og litt sånn garn underveis. Her er det jo, her er for eksempel en stemor, skal vi se, den veien, hvor trådene ikke er festet. Her er en. Så av og til jeg har en liten rest av noen garn, så tar jeg det frem, og så hekler jeg litt der ute. Eller jeg tar inn blomster fra hagen, jeg viste dere i en episode i fjor, og dere har sikkert sett på Instagram, og jeg tar inn en blomster fra hagen, maler, tegner litt, filmer, og så hekler jeg litt der ute, eller fem, eller noe sånt. Skal vi se, var det noe? Ja, det er noe litt forskjellig her. Den kunne ha vært en liten blomst her. Er ikke den søt? Så det også er et prosjekt som jeg holder på med i forhold til hekling. Det var vel de tingene som jeg skulle vise frem i dag, men når jeg sitter og spiller inn denne filmen, så er det ikke blitt fredag enda, men filmen blir, eller episoden blir lagt ut fredag kveld. Jeg skal prøve nå å få til å legge ut en ny episode fredag klokka 18. Lørdag morgen så drar vi til Island. Og vi skal være der i uke, sammen med sønn Øystein, hennes kone Silje, og de to jentene Vida og Eline. Og jeg har jo familie på Island, broren min bor der, kona hans, sønnen, datteren bor i London. Så vi treffer dem, og vi har litt bil, og vi skal rundt omkring. Og jeg håper jo selvfølgelig at jeg skal innom Alafoss og kjøpe lett loop i garn. Der har jeg jo vært før. Jeg har faktisk en episode hvor jeg har filmet derfra, men det er mange år siden. Hvis jeg finner den, så kan jeg jo legge den som lenke under her. Det skal jeg gjøre med en prøve å gjøre. Men for en del år siden så strikket jo jeg lopapeisa, altså lopi ullgensere, til hele storfamilien. Det her er vel, ja, jeg ser for meg at denne skal passe til Vida nå da, som er 4 år. Det har vært Millian sin. Det startet jo med at det var Leander sin, første barnebarnet, og så ble det Millian. Og nå fikk jeg den tilbake i går, og så skal Vida få den. Og så får Eline den minste som Vida har hatt før. Og så har vi jo alle lopapeisa som vi skal ta med til Island og ha på oss. Jeg håper vi får tatt noen bilder. Nå legger vi ut bilder av barnebarn på sosiale medier, Vida. Men genserne blir jo med.
Og jeg har en mørkebrun selv, som jeg har på hytta, og så har jeg en blå en. Alle som er strikket, de brune, det er riddari genseren, så alle har det samme mønstret. Men så strikket jeg en blå en i det mønstret som heter Afmæli, og det betyr vel fødselsdag, så vidt jeg har skjønt. Og nå har jeg veldig lyst til å kjøpe til en sånn rustfarge, litt sånn oransje rustfarge, og strikke til meg selv. Jeg får se om jeg kommer så langt. Men jeg håper at jeg kan få filmet litt på Island. Nå kommer jeg til å lage en episode før vi drar, som blir lagt ut mens vi der. Da har jeg tenkt å snakke om den hellige leken. Hvis jeg nå får lage denne episoden i morgen. I dag det torsdag. Morgen fredag, og så drar vi på lørdag. Men jeg håper å få lage en episode som jeg skal kalle den hellige leken. Men mens vi i Island, så håper jeg at jeg kan få filme litt, sånn at det kan bli et reisebrev uka da, etter at vi kommer hjem. Jeg må ha med litt om bok i dag også. Jeg holder på for tida å lese Edvard Hoem, Husjomfru. Det er jo den siste i en ganske stor serie som han har skrevet om slekta si. Felespiller fra himmelen er det den første heter. Nå husker jeg ikke. Det er ganske mange bøker i hvert fall. Jeg har lyttet til alle på Storytel, og da det Edvard Hoem selv som leser. Veldig fascinerende. Og så kom han med denne husjomfru, hvor han skriver om Julie, en av sine slektinger, ikke i direkte led, men søstra til bestemor eller et eller annet sånn. Jeg ikke helt sikker. Men hun her Julie visste den veldig litt om, så han har nok diktet veldig mye av historien. Det klarer han av og til veldig bra, av og til så blir personene, særlig hun Julie, da, veldig sånn papirdukke, veldig sånn todimensjonal flat, men allikevel en veldig interessant bok. Julie flyttet fra Kristiansund til Bergen for over 100 år siden, og jobbet der som husjomfru, ble aldri gift, og vi følger da helt fra hun var liten jente og til hun sitter på gamlehjemmet. Og så hopper han litt i tid innimellom, og han lar Julie sitte på aldershjemmet og tenke tilbake på livet sitt, og har lyst til å lese et lite avsnitt fra da Julie sitter på aldershjemmet. 50 år senere satt hun på rommet sitt i aldershjemmet på Nordnes, og tenkte på alt hun hadde vært med på. Det var lenge siden hun hadde forsonet seg med at ei egen livsfrukt skulle hun ikke ha. Det kroppslige forfallet som kom med alderen tenkte hun ikke mye på. Det var der bare. Fra den ene måneden til den andre ble det litt mer strevsomt å komme seg opp av lenestolen, som strengt tatt var litt for låg for henne. Og det oppstod store hål i nattesøvnen, som hun ikke trang bry seg om, men som likevel ga henne en eller annen form for dårlig samvitt. Og likevel hendte det stadig oftere at hun låg frempå, som hun kallet det her. Formiddagen ble lang nok. Det var ingen grunn til å forhaste seg. Hun var ikke lenger nyttig, og det snakket hun gjerne om. Men diakonissene ville ikke høre på slikt snakk. «Du har vært nyttig lenge nok», sa de. Nå er tida kommet til at du skal kvile deg. Et menneskeliv er like mye verdt, selv om det ikke lenger er nyttig. Menneskelivet har sin egen uendelige verdi. Meningen med livet, det snakket diakonissene ikke så mye om til hverdags, men når søndagen kom, var det gudstjeneste i Nykirken, og hver gang Julie kom seg ned de bratte bakkene dit, hørte hun omkvedet fra salme 100, som presten der framførte gang etter gang. Tjener Herren med glede, kom for hans åsyn med jubel. Men når salmesongen stilna og Julie var trygt hjemme på aldersheimen, gikk tankene tilbake til de årene da framtiden var uviss og vinterdagene korte. Hun hadde aldri vært værsjuk, som hun sa, men nå lengta hun som aldri før etter våren. Jeg bor ikke på noe gammelhjem, eller noe aldershjem. Jeg 66, men jeg pensjonist, og det ingen tvil om at jeg merker at alderen og
litt sånn små helseutfordringer begynner å sette merker. Så akkurat dette avsnittet, det jeg leste i morges. Jeg har en del netter hvor jeg søv dårlig. Og da var det særlig en setning her. Hun skrev, og det oppstod store hål i nattesøvnen som hun ikke trang bry seg om. Hull i nattesøvnen, det jo akkurat det de gjør til meg også. Og da har jeg begynt med det at i stedet for å ligge og vri meg i senga, så står jeg opp. Så leser jeg, eller så strikker jeg. Tar kanskje en kopp te, og så hender det at jeg får en liten blund på sofaen før dagen starter. Nå har jeg tenkt litt mer på de hullene i nattesøvnen, og jeg fikk en idé i morges. Jeg skal jammen strikke et par pulsvarmere, som jeg skal kalle hål i nattesøvnen, nattesvevnen. De skal ikke få høre mer om etterhvert. Og det kan godt hende at jeg snakker litt mer om det med alderdom og meninger med livet også. Etter hvert. Dette ble en lengre episode enn jeg hadde tenkt, men nå pakker jeg den sammen, og så skal jeg få lage ferdig videoen, og så skal den legges ut sånn at den blir på lufta på fredag klokka 18. Takk for i dag, og så ses vi forhåpentligvis neste uke, og da med den hellige leken.